President, i Norge så har vi en flat lønnsstruktur, og det små forskjeller. Den saken som kom opp i forhold til DNB med spleiselaget, den utfordrer moderasjonslinja helt klart. Selv om det ikke er noe ulovlig de har gjort, så er det en etisk utfordring det som ligger der. Anerkjenner statsråden at en lederlønnsutvikling ut av kurs utfordrer det flate lønnsstrukturen i Norge? Og er det sånn at statsråden mener at det i så fall kan være et problem? Statsråd Mæland? Ja, president. Som jeg har sagt, det er styret som fastsetter lederlønninger. Styret skal forholde seg til statens retningslinjer. Dette var det samme før regjeringsskiftet som det er i dag. Hvis styret ikke gjør det, så kan det få konsekvenser for styret. Og jeg tar det for gitt at styret forholder seg til de gjeldende retningslinjer. Og så skal ikke jeg gå inn og kommentere enkeltlønninger i enkeltselskap.